Vi lever i tider med forandring. Teknologien avanserer, jobber forsvinner, vaner endres over natten. Folk kommer og går i livene våre med samme hastighet som fingrene våre sveiper over mobilskjermen. Midt i denne usikkerhetens avalanche hvisker et spørsmål i sinnet til millioner. Hvordan finner vi balanse når alt rundt oss virker så ustabilt? Kanskje ligger svaret i en tenker som levde for over 2500 år siden. Navnet hans var Heraklit fra Efesos, og filosofien hans, selv om den er gammel, har kanskje aldri vært mer relevant enn nå. Har du noen gang følt at alt i livet ditt forandrer seg hele tiden? Som om ingenting er fast, som om du alltid står på kanten av en ny begynnelse. For mer enn 2500 år siden snakket en mann akkurat om dette. Navnet hans var Heraklit. Hvem var Heraklit? Heraklit ble født omkring år 540 f-kroner. I byen Efesos, i det gamle Ionia, nå Tyrkia. Han kom fra en aristokratisk familie, men avviste maktspill. Han takket nei til offentlige verv og valgte å leve i isolasjon. Av den grunn ble han kjent som den mørke filosof. Men det var også språket hans som ga ham det kallenavnet. Han skrev i gåter, med paradoks, aforisme og metafor. Han snakket om ild, elver som aldri er de samme, og et usynlig logos. Og det var nettopp dette poetiske språket som har krysset århundrer, påvirket store tenkere, og nå kanskje berører deg. Alt endres. Alt flyter. Hvis det er en frase som fanger Heraklits filosofi, så er det denne. Ingen mann går 2 ganger ned i den samme elven, for hverken elven eller mannen er den samme. Tenk på det. Du kan gå samme gate hver dag, men sannheten er at gaten aldri er helt lik. Og du er heller ikke den samme. Regnet, vinden, folks humør, tankene dine, følelsene dine. Alt er i bevegelse. Heraklit mente at universet er evig bevegelse. Ingenting er statisk. Ingenting er permanent. Det eneste varige er endring. Logos, en usynlig orden. Men vær klar, han så ikke verden som kaos. For Heraklit fantes det et prinsipp som styrte alt dette. Han kalte det logos. Logos er ikke en person med navn og ansikt. Det er en universell fornuft, en usynlig logikk som driver forvandlingene. Den er til stede i fødsel og død, vekst og forfall, i naturen og i deg. Selv om du ikke forstår, veileder logos alt. Hvorfor betyr dette noe i dag? Fordi vi lever i en tid med kontrollkrise. Teknologien utvikler seg raskere enn vi kan følge med. Kunstig intelligens både fascinerer og truer. Karriere forsvinner. Relasjoner er flyktige. Veier skifter. Vår desperate jakt på kontroll fører til angst. Men Heraklit ville sagt, du prøver å fange vann med hånden. Å akseptere forandring er det første skrittet mot indre fred. Å motstå skaper lidelse, og flyte med den er visdom. Du har endret deg, uten å merke det. Husker du hvem du var for 5 år siden? Stemmen din lød kanskje annerledes. Håret ditt, rutinene dine, frykten din. Du trodde kanskje på ting som nå virker absurde. Kanskje var du forelsket, eller fortapt, eller prøvde å forstå noe som nå føles åpenbart. Du har vært mange versjoner av deg selv, og det vil du fortsette å være. Heraklit minner oss om dette med brutal styrke. Du kan ikke bade i samme elv 2 ganger. Tiden går, og med den forandrer du deg. Ilden, livets symbol på forvandling. For Heraklit representerte ilden det primære elementet. Hvorfor? Fordi ild fortærer, forvandler, skaper og ødelegger samtidig. Det er ren bevegelse, akkurat som livet. Kroppen din forandrer seg. Gamle ideer brenner opp, drømmer dør og nye lyses opp. Ingenting varer evig. Men hver flamme har sin skjønnhet. Heraklit så dette som livets dypeste sannhet. Smerte ved forandring og skjønnheten i aksept. Forandring gjør vondt.
Det gjør vondt å vokse. Det gjør vondt å miste. Det gjør vondt å starte på nytt. Men det finnes også skjønnhet i den smerten. For dagens smerte kan bli morgendagens visdom. Heraklit lovet ikke komfort. Han tilbød bevissthet. Og bevissthet er det som frigjør oss. Heraklit og den digitale æra. Du lurer kanskje på, hva har en gresk filosof med dagens verden å gjøre? Alt. Sosiale medier lever av stadig endring. Algoritmer snur. Trender vipper. Hvordan du konsumerer innhold endres uke for uke. Alt skaper utmattelse, angst, frykt for å miste kontroll. Men hvis du forstår at alt flyter, og at du ikke trenger å kontrollere elven, bare lære å navigere med nærvær. Kanskje du kan puste litt lettere. Heraklit og selvinnsikt. Filosofien hans handler ikke bare om ytre verden. Først og fremst handler den om det som skjer inne i deg. Han mente at visdom begynner når vi ser innover, når vi gjenkjenner egne mønstre, skygger, frykt og ønsker. Bare slik kan vi gå med strømmen, ikke mot den. Hvordan bruke Heraklits lærdom i livet ditt? Aksepter forgjengelighet. Alt du har vil forandre seg. Og det er ok. Observer deg selv i endring. Hvem er du i dag? Slipp illusjonen om kontroll. Du kontrollerer ikke elven, men du kan lære å svømme. Tillat deg å gjenfødes. Gammel tro kan brennes som ved. Gi plass til nye flammer. Stol på Logos. Selv når alt virker kaotisk, finnes det en større orden. Ildens visdom. Heraklit var ingen lett mann. Han søkte ikke applaus. Han søkte sannhet. Og sannheten er at livet slutter aldri å bevege seg. Det brenner, flyter, pelser, forvandles. Uansett hvor hardt du prøver å holde fast ved tiden glipper den. Uansett hvor intenst du kjemper mot endring skjer den. Men har du mot til å akseptere det, vil du finne en frihet for kjenner. Friheten til å leve i eksistensens strøm. Konklusjon. Livet er bevegelse. Det er forandring. Det er forgjengelighet. Men også vekst, oppdagelse og utvidelse. Lær deg å danse med flyten. Oppdag skjønnheten i det uperfekte. Og kraften i å være, hver dag, en ny versjon av deg selv. Hvis denne filosofien resonerer med deg, hvis du føler at det forandrer deg og vil forstå prosessen bedre, da er dette kanalen for deg. Hver sitat, hver tanke her er en invitasjon til transformasjon. Abonner, lik, del med noen som trenger å akseptere endring. Og aldri glem, veien opp og veien ned er den samme. Ei Heraklit, alt endres, alt flyter, men visdommen,